Vi må måle avstand her. Ja, det 2 meter, ja. Og det visebredt litt. 2 meter der, ja. Der, ja. Det vi innenfor. Det vi innenfor. Absolutt. Gutter, det snart 17. mai. Vi må finne på noe. Ja, helt klart. Det klare regler i dag, ikke det? Jo, det minimum 2 meter, og helst gjerne andre vernetiltak. For eksempel munnbind. Her, ja. Nei, litt dumt det der, altså. Du kan ikke synge med munnbind. Det så det går ikke. Nei, det går ikke. Hvis du, Dag, da du tar kontroll på den, men og det hvis du prøver den. Her, ja. Skal vi se. Her. Prøv å gå litt med den. Hvis alle, hvis vi får tak i 50 sånne. Ja. Det kan være en god idé. Da tar du bare flagget, og så der her. Oi. Det... Ja, prøv å bruke en hånd, da. Det går, det går ikke. Det går ikke. Det er jo dette med avstand som viktig, da. Det det vi må, det det vi må løse. Og så må vi være frie armer. Ja. Skal vi se. Hva med disse her? Der, ja. Og her det jo ingen fare for korona gjennom her heller, da, Dag. Men ideen å få avstand? Avstand, holde avstand, automatisk, uten at vi slipper å tenke på det. Jep. Disse er jo... Oi, oi, oi! Hvis vi tester dem med flagg, da. Det funker kjempebra med flagg nå. Vi går i takt og sier hurra. Hurra! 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 Stopp, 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 det blir 2 meter her. Det er kanskje litt upraktisk, sånn... Hvordan er det noe å ha på? Hvordan i alle verden... Hvis du mister flagget, for eksempel, det her. Det går ikke. Det kan bli litt varmt. Ja, det varmt. Og så det jo så det ikke noe veldig pene, da. Har du hatt noe i det? Nei, altså, vi har jo disse her... Vi har jo disse her kepa, da. Som vi hadde på, når vi hadde det der 1814-koret. Vi samlet 1814 sangere i 2014. På grunnlovsjubileet. La oss prøve dem, da. Det vi gjør det. Er dere klar, gutter? Ja. Dette fungerer. Helan går som hopp over alla lalla lei. Helan går som hopp over alla lei. Helan går, helan